og Andreas. Og vi driver Villa Veiland her på øya Veiland og har bodd her i 6 år. Ja, før det så bodde vi i Oslo på Grønland. Jobba. Mm. Villa Veiland er blitt en konseptbutikk og kaffebar. Konseptet vårt er at vi kun selger norskproduserte varer, og hele produksjonsrekken er i Norge. Jeg tenker at folk bør komme til Veiland fordi at det er en bilfri øy. Det er veldig enkelt å ha med barn hit. Du slipper å tenke på hvor de er hele tiden. Og det merker jeg at er veldig uvant for mange foreldre når vi kommer ut hit. De er veldig på barna sine. Det slipper man her. Vinteren på Veiland er litt sånn som vinteren i Emil i Lønneberget, og så føler jeg at sommeren er litt sånn som tallkråka. Så jeg synes at det er det beste at det må være fra barnet.